Hva skjer i Nord-Norge? Og da tenker vi på den demografiske utviklingen. Og med den bakteppet at det fødes færre og vi blir eldre og lever lenger, så har vi en utfordring her. Dette er et tema som vi i alle fall i Nord diskuterer. Vi er bekymret. Hvordan skal vi håndtere det her? Skal vi la det skure og gå, og eller sette det her på en agenda? For det her kreves virkelig treffende og god, solid politisk arbeid. Fakta er jo at den demografiske utviklingen er en treg materie sammenlignet med andre faktorer, som er av betydning for samfunnsutviklingen. Kraftige endringer i denne sammensetningen i løpet av en generasjonslengde er sjelden. Denne fødselstallsnedgangen blir å virke inn hos oss i løpet av de 20 år. De mest pessimistiske ser for seg en landsdel som drives som Nordsjøturnus, hvor bemanning av sykehus og andre sentrale institusjoner er fremtiden. Hvordan kan vi som politikere sette dette på dagsordenen og drive en politikk og gi oppmerksomhet til en slik problemstilling uten at vi skal subsidiere en landsdel? For det er ingen farbar vei på sikt. Sykehuset nevnt. Vi har et universitetssykehus her nord. Vi kan ikke risikere at det over tid blir et regionsykehus, hvor universitetsklinikk eventuelt drives på dugnad fra St. Olav og Haukeland. Er det slik at vi i en stor grad og en mye større grad må tørre å si at du kan få velge hvor du bor, men du kan ikke forvente tjenester på alle områder? Og nå vil jeg si at kommunesammenslåing må opp på den politiske agendaen. Så hva vil vi med Nord-Norge? Hva vil vi med distriktene? Skal det være for turister, friluftsfolk og militære installasjoner, eller skal en kunne bo, jobbe og drifte dette samfunnet levedyktig? Vi må sette plogen i jorda nå, som vi sier, og så får vi se hvor dypt den skal settes. Vi tør der andre tider. Takk for meg.